President, den stortingsmeldingen som vi i dag behandler er et dokument som er et oversiktlig veikart, og dokumentet er også lett og godt å orientere seg i. Og jeg vil, president, i redegjøre for det som er flertallsmerknader. Innstillingen er enstemmig, men også det som er flertallsmerknader vil jeg komme til å redegjøre for. Og så regner jeg med de andre partiene som har andre merknader redegjør for disse. Komiteen har behandlet Stortingsmelding 17, Partnerland i utviklingspolitikken, og har også da tatt i seg å besvare flere spørsmål som vedrørende norsk bistandspolitikk, også det som går på anmodningsvedtak 69 og også anmodningsvedtak 72. Presidentkomiteen viser videre til at partnerlandskonseptet som danner grunnlag for den foreliggende stortingsmeldingen ble redegjort for i stortingsmelding nummer 24. Felles ansvar for felles fremtid, det som er omtalt som utviklingsmeldingen, men videreutvikling i denne foreliggende meldingen som komiteen har hatt til behandling. Partnerskapskonseptet er utarbeidet innenfor rammene av 2030-agendaen og de 17 bærekraftsmålene verden samlet seg om under FNs toppmøte tilbake i 2015. Bærekraftsmålenes overordnede ambisjon er at alle verdens land innen 2030 skal ha utryddet ekstrem fattigdom, sikret en inkluderende utvikling og fremmet velstand, fred og rettferdighet. Og komiteen har også i sitt arbeid fremhevet at bærekraftsmålene omfatter alle land og alle deler av samfunnet. President, norsk innsats for internasjonal bistand har økt kraftig de senere 10 år, og bistandsbudsjettet er blitt stadig større i takt med økende bevilgninger og et politisk ønske om å lede an i internasjonalt utviklingssamarbeid. Og komiteen ser også at regjeringen har konsentrert det norske bistandsengasjementet om færre land, sektorer og samarbeidspartnere for å sikre nettopp at den norske innsatsen gir faktiske, varige og målbare resultater. Antall mottakerland for norsk bistand siden 1994 har vært i overkant av 100 enkeltland, men siden 2014 så er dette redusert, og i 2017 var tallet 84 land. Presidentkomiteen viser også til at Norges ledende rolle innenfor andre tiltak, slik som klima- og skoginitiativet, også har påvirket retning og innretning på norsk bistand. Afrika sør for Sahara har vært en viktig region for norsk bistand og vil forbli det i årene fremover. Videre så har vi i komiteen i sitt arbeid også, ser vi også at det er innført ulike kriterier og klassifikasjoner, at det har når det er innført, så er det for å oppnå både konsentrasjon av norsk bistand tidligere, men også at antall land som mottar norsk bistand har vært relativt konstant siden midten av 1980-tallet. Innføring av partnerlandskonseptet ses som en god og mulig anledning til å foreta en gjennomgang av hvilke land Norge bør konsentrere ressursene om for å få mest mulig ut av bistanden. Innføringen av konseptet vil ikke nødvendigvis føre til at bistand til andre land fases ut, men har som hensikt at regjeringen over tid vil utvikle en bredere, men også et dypere samarbeid med partnerlandene. Så er det noen kriterier som ligger til grunn, som komiteen har merket seg, når det gjelder valg av partnerland. Det handler om gjensidighet, at partnerskapene skal bygges på et gjensidig ønske om samarbeid for utvikling innenfor en felles forståelse av mål og prioriteringer for utvikling. Det er også et felles ansvar som er kriteriet for 2030-agendaen med de 17 bærekraftsmålene og det Addis Abeba Action Agenda, som er den globale enigheten om hvordan man skal finansiere arbeid med å nå nettopp bærekraftsmålene, og hvor det slås fast at hvert land har det primære ansvaret for en egen utvikling, og for å mobilisere nasjonale ressurser for å nå målene. Dialog i spørsmål om sammenhengen mellom ulike politikkområder, spesielt med tanke på hensynene til menneskerettigheter, likestilling og klima og miljø, og
Antikorrupsjon har også vært av de viktige forhold som vurderes i dette arbeidet. Utviklingspolitiske virkemidler i partnerland forvaltet innenfor et helhetlig perspektiv, en tydeligere innretning av bistand mot partnerland og med mål om at partnerland over tid skal få tilgang til bredden av Norges utenrikspolitiske verktøy innenfor grundige behovsanalyser.